Lørdag 28. og søndag 29. er det finaler i denne sesongen av Telialigaen, og det skjer på Eldorado. Erling, hva er det folk kommer til å oppleve når de kommer inn i salen der den helgen? Først og fremst så får du jo se det ypperste norske e-sport har å by på. Og rent spesifikt så blir det jo semifinaler og finale i Rocket League. Det blir finale i League of Legends, og det blir semifinaler og finale i Counter-Strike CSGO. Og nå er jo de lagene som skal dit, det er jo klart nå. Er det noen spesielle oppgjør her som det knytter seg sånn ekstra mye forventninger til nå, eller? Altså, det er noen tydelige favoritter i de fleste kampene, men det største usikkerhetsmomentet vil jeg vel si er finalen i CSGO. Nå er det ikke sikkert hvem som kommer til finalen enda, men 777 var ganske store favoritter før sesongen startet. Og så har det jo vist seg at 00 Prospects virkelig har utfordret gjennom seriespillet da. Så jeg forventet kanskje at de to møter hverandre i finalen. Og det er ikke lenger snakk om at 777 er en solklar favoritt, så det er jeg veldig spent på. Nå har det jo vært Telialigaen i mange, mange sesonger, og det ble jo litt sånn stoppet av pandemien, hvor det var online-finaler og så videre. Det er noe spesielt, det å være i en sal hvor det skjer live-finaler i e-sport. Kan ikke du beskrive den stemningen litt for folk som vurderer å dra? Nei, altså, det er jo... Det er helt annerledes å sitte og se på noe som er... enten litt spennende eller veldig spennende eller akkurat pass spennende, hvis det plutselig er liksom 50-100 personer som reiser seg og jubler eller liksom trøkker til med litt støy eller noe sånt, akkurat i det skjer ting, det gjør at ting blir kjempegøy, selv om du kanskje ikke har sett så mange kamper eller driver og prøver å finne ut hva som skjer og sånn. Så det er en mye morsommere innføring til e-sport enn å liksom, hva skal jeg si, sette seg ned i sofaen hjemme for å gjøre research da. Så uansett hvordan du vrir og vender på det, så kommer det til å bli kjempestemning. Det kommer til å bli en fest, rett og slett. Det kommer til å bli muligheten til å ta seg en øl utover. Det kommer til å bli et sted hvor norsk e-sport samles for å mingle litt. Det er en del av disse folkene som ikke ser hverandre face to face gjennom året. Og for den vanlige publikummer også er det masse kule aktiviteter med konkurranser og premier og sånn i lokalet for øvrig da. Så i tillegg til et spektakulært show, så er det egentlig en veldig, veldig ålreit sosial happening for alle. Ok, du har lyst til å gå på sluttspillet på finalene i Telialigaen. Hvor får du tak i billetter? Da kan du gå på Telialigaen.no. Der er det en knapp hvor det står sluttspill på, helt oppe i høyre hjørne. Og der finner du lenke til billetter og program for dagen og litt info om konkurranser hvor du kan vinne en PlayStation og litt av hvert. Så det koster 160 kroner for en hel dag med moro.